Hei og velkommen til en ny vlogg. I dag så er det 16. mai. Jeg spurte på Instagram om dere ville at jeg skulle vlogge på 17. mai. Og mesteparten skrev at dere ville det, så da skal jeg gjøre det. Jeg har vært litt usikker på om jeg skulle vlogge på 17. mai, fordi at jeg føler ikke helt at jeg klarer å nyte dagen på samme måte. Samtidig som at jeg synes det er veldig kjekt å vlogge, fordi det er gøy å se tilbake til, man har minnet. Jeg synes jo også det er gøy å vlogge. Så litt sånn mixed, men jeg angrer aldri på en vlogg. Så i dag, det er helt strålende fint å være i Bergen. Det skal være det i dag. Og i morgen, sånn som det alltid er på 17. mai. Det er sykt rart, egentlig. Og dagen etter 17. mai, 18. mai, så begynner det å regne. Akkurat 17. mai, fint vær. Og så begynner det å regne dagen etterpå. Og i helgen også regnet det. Siden sist, så har jeg egentlig vært mest syk. Sist jeg blogget, det var jo når jeg var i Oslo. Og så tok jeg en biltur. Og så våknet jeg, og så var jeg syk. Og så har jeg vært syk hele helgen. Så jeg har egentlig hatt en veldig avslappende helg. Jeg har spist så sinnssykt god mat. Jeg har liksom spist pasta, sushi, chips, sjokolade, brus, bolle, burger. Ja, listen den fortsetter. Så nå har jeg nettopp lagt meg litt middag. En halloumi-salat med sånn gresk dressing og potet og litt forskjellig. Veldig deilig. Hadde egentlig tenkt å gå på trening i dag, men jeg dropper det fordi jeg føler at jeg blir sykere om jeg går på trening. Så nå skal jeg egentlig bare spise litt. Her ser dere middagen min, og shit, så godt. Nam, det er liksom litt sånn restemiddag egentlig. Alle grønnsakene vi hadde i kjøleskapet, salat, paprika, tomat, agurk, løk, stekte poteter, halloumi. Måtte sitte litt på kanten her for å ikke få solen rett i trynet. Altså, halloumi er noe av det beste som har skjedd meg. Jeg synes det er så sinnssykt godt. Emil er ute på litt ærend. Kunne gjerne tenkt meg å bli med, men han er med kompisen sin i stedet for. Han skal på pole, se på dress til seg selv, kjøpe en ny MacBook-lader til meg fordi jeg har mistet den. Hatt sånn 3 raserianfall i dag faktisk, fordi at jeg skulle redigere et samarbeid, og så hadde jeg ikke lader, og så gikk Mac'en min av midt i det jeg hadde gjort. Og så prøvde jeg på Emils MacBook, og så var alle filer helt svarte. Så prøvde jeg på mobilen, så var det sykt komplisert. Så jeg får ikke gjort det faktisk før jeg får en lader, så da skal han kjøpe det. Så sendte jeg han en melding, spurte om han kunne gå innom Bjørklund, fordi der har de en sånn bunadsbunad som jeg liker også å ha i håret. Men siden det er 17. mai i morgen, så kan jo det godt hende at de er utsolgt. Jeg kommer liksom på sånne ting dagen før 17. mai. Så nå tenkte jeg å gå ned i boden, og så hente litt sånn flagg og sånn. Jeg skal ikke være her i morgen. Eller, jeg skal være her, men ikke på morgenen. Jeg skal på frokost med venninne. Men jeg vil fortsatt pynte litt. Jeg tror kanskje Emil og en kompis skal være her. Og Emil sier at han ikke trenger noe 17. mai-pynt, men jeg synes uansett det er koselig. Det trenger ikke være så mye pynt, liksom. Bare litt sånn flagg. Burde kanskje kjøpt en blomst også, men det tror jeg faktisk ikke at jeg får tid til det. Nå når jeg satt der, så kom jeg plutselig på at jeg må kjøre hjem til mamma med Ayla også, fordi hun kan liksom ikke våre her på 17. mai, klokken 7, når jeg skal på frokost, så da må jeg gjøre det også i dag. Og så pynte. Jeg må også gå en liten tur bort på butikken. Jeg vil liksom ha litt snacks og litt mat her i morgen, hvis man skal hjemom her mellom slagene. Så planen i morgen er at jeg først skal til en venninne på frokost, klokken 8 faktisk, og så skal jeg videre til Hotel Norge klokken 11, være der noen timer. Og så er jeg litt usikker, kanskje jeg drar hjemom her, skifter, spiser litt, møter Emil og sånne ting, og så skal vi ut igjen på kvelden. Så da pleier vi også å møtes hos en venninne før vi drar ut på kvelden. Det er ikke alltid at jeg klarer å holde ut hele dagen. Vi får se. Jeg føler faktisk at 17. mai må man nesten ta litt som det kommer. Man vet aldri. Men nå skal jeg spise opp, og så må jeg gå ned i boden. Og så hente 17. mai-pynten. Eller, pynten vår er sånn treplagg. Endelig er denne kommoden ferdig, så jeg skal få Emil til å hjelpe meg og så bære den inn på soverommet etterpå. Sånn at det blir litt finere her i stuen til når jeg skal pynte. Altså, når jeg skulle ned i boden, så tenkte jeg, hun klarer å være alene i ett sekund. Så hører jeg at hun står og bjeffer inne i leiligheten. Det er ikke greit. Mye pynt man hadde, sies at jeg føler meg veldig flink, som tok vare på denne pynten her fra i fjor. Jeg trenger liksom ikke så mye mer. Disse er fra IKEA, og så tar jeg et sånt bånd rundt dem med en sløyfe. 17. mai-serviett. Sånn. Og så har jeg en til sånn skål, eller hva jeg skal kalle det, base. Trenger liksom ikke så sykt mye mer enn det, altså. Sånn, da har jeg nettopp kjørt Ayla til mamma. Det er altså bare så digg, og så fyller denne med isbitter og saft, hva som helst. Jeg var også innom en ny og handlet litt sider og forskjellig. Så 2 stykk som jeg ikke hadde smakt før. Ikke for å promotere noe alkohol eller noe, men spennende. Må også innom bystasjonen, fordi at Emil kjøpte feil klemme til meg som jeg skulle ha i håret. You had one job.
det var den han kjøpte til meg, og det var ikke helt den jeg skulle ha, men jeg tror faktisk at jeg sendte feil bilde til han også. Så det er for så vidt litt min feil. Men klokken den er allerede 7:15, og det var helt sinnssykt mye kø inn til byen, så jeg, når jeg kjørte ut av byen. Fordi det hadde vært en ulykke, så jeg vet faktisk ikke om jeg rekker å gå innom senteret for å bytte den klemmen, men vi får se. Har egentlig veldig mye jeg skal gjøre i kveld, og jeg ville jo egentlig legge meg litt tidlig, siden alarmen skal på. Kanskje sånn 6:30? Kanskje 6 også. Nei, 6:30. Men jeg blir hentet 7:30. Nei gud, jeg tror faktisk jeg må ha på alarm 6 fordi jeg slumrer sånn. Og da vil jo jeg egentlig legge meg 11:12, og det kommer ikke til å skje. Det blir en lang dag i morgen. I dag er det 17. mai, og shit, jeg er så trøtt. Om jeg skal være helt ærlig, klokken, den ringte når klokken var 6 i dag morgen. Det var brutalt, så jeg tror jeg må sette meg ned litt. Klokken, den er 6:45 nå, jeg blir snart hentet. Jeg er faktisk litt tidlig ute for en gang skyld. Men klokken ringte klokken 6, og jeg trodde jeg skulle dø. I fjor så hadde vi jo 17. mai frokost her, men da begynte det faktisk ikke så tidlig. Da tror jeg vi møtte sånn klokken 10 kanskje, fordi da var det korona, og ting var ikke åpent. Jeg tror meg og Emil var i en hage, sånn hele dagen etter jeg hadde vært med venninne mine. Det var sykt fint vær i fjor også. Forresten, når jeg gikk på Bjørklund for å bytte den hårklemmen som Emil kjøpte, så kjøpte jeg også denne fine ringen, og denne hårklypen som jeg har i håret mitt nå. Jeg er fortsatt litt usikker på hvordan jeg skal ha håret mitt. Jeg ville egentlig ha det helt oppsatt, fordi jeg liker å få det vekk fra ansiktet mitt. Men denne klypen, den var så liten. Jeg er ganske sikker på at den som jeg hadde for et par år siden var hakket større, fordi da kunne jeg ta hele håret mitt bak og feste håret mitt. Men det gikk ikke med denne. Men jeg får i hvert fall litt av håret mitt vekk nå, men vi får se om jeg endrer det i løpet av dagen. Nå fikk jeg en snap om at de skal hente meg. De er på vei. Altså, dette sølvet mitt. Jeg har sikkert stukket søtt hull i bunadskjorten min nå. Ikke at det gjør noe, fordi at den er faktisk revnet etter i fjor. Jeg burde ha fikset nytt. Men, dere kjenner meg, jeg er alltid treig med sånne ting, og så plutselig er dagen her, og så har ikke jeg fått tid. Men nå skal jeg i hvert fall videre på en 17. mai frokost. Jeg har pakket med meg drikken. Jeg må egentlig pakke bunadvesken min, noen av de er på vei. Og så skal jeg spise masse god mat. Jeg er dritsulten av en eller annen grunn. Og så mimosa, selv om jeg glemte å kjøpe apelsinjuice til proseccoen min da. Men jeg har i hvert fall Fanta jeg kan blande med, siden jeg ikke er så glad i prosecco. Stemmen min er jo fortsatt helt groggy, og har ikke snakket noe i dag. Men nå er det på tide å gjøre meg ordentlig klar, sånn at de som henter meg ikke trenger å vente. Så snakkes vi på 17. mai frokost. God 17. mai! 700 såler er her også! Jeg er så glad i dere!
Så jeg vet ikke helt hvor jeg skal begynne. Det er 18. mai, og som dere hører, stemmen min, den er helt fucked. Det ble en litt brå avslutning på kvelden i går. Og litt mindre vlogging enn jeg hadde tenkt. Og i dag har vært en ganske slapp dag. Men jeg har spilt inn et samarbeid, derfor jeg har smigget meg, og utenom det så har jeg bare slappet av. Og sett på Selling Sunset. Men det er sikkert så slitsomt for dere å høre på denne stemmen her. Så jeg tror faktisk at jeg vlogger mer i morgen og krysser fingrene for at stemmen min er litt bedre da. Stemmen min fikk jo selvfølgelig skjørt seg i går når jeg snakket med veldig mange. Men i dag så har jeg faktisk ikke snakket fordi jeg skulle prøve å la stemmen hvile, men det har fortsatt ikke blitt bedre. Det er i hvert fall ikke vits at jeg snakker så mye mer her. Håper alle hadde en fin 17. mai. Og så snakkes vi mer i morgen. Da da! Da har jeg endelig litt stemme tilbake. Men jeg klarte faktisk ikke å vlogge i går heller, fordi jeg hadde ingen stemme. Jeg kan ikke huske sist at det var så gale, liksom. Jeg fikk ikke ut ordene. Men nå er det i hvert fall mye bedre sammenlignet med hvordan det var. Så det som egentlig skjedde på 17. mai, det var vel at jeg kom hjem hit for å skifte og skulle spise litt. Før vi skulle gå videre på et vors, før vi skulle ut på byen, meg og Emil. Jeg kom hit, jeg la meg på sofaen, og bare, jeg er helt død. Jeg følte meg så varm, jeg hadde plutselig ingen stemme, og jeg bare hadde så vondt i halsen, jeg hadde så feber, tok en Paracet, tok en powernap på sofaen, og når jeg våknet så var det bare enda verre. Og jeg bare sånn, jeg tror faktisk ikke jeg klarer å dra ut igjen. Og så kom Emil hjem etter hvert, det var jo planen at jeg skulle møte han her hjemme. Så skulle vi gå ut sammen, siden dere lurer sikkert på hvor Emil var i denne dagen. Men han var med kompisene sine på dagen, det var det vi hadde avtalt, jeg skulle være med mine venner, han skulle være med kompisene sine. Og så kunne han og kompisene kommet på Hotel Norge der jeg var, men de bestemte seg for å bare bli og dra i litt forskjellige leiligheter, tror jeg de gjorde. Det var sånn barhopping, bare leilighethopping i stedet for. Og så skulle jeg møte han etter det, og så skulle vi dra ut sammen på kvelden. Men Emil var også egentlig ferdig for dagen, eller det gikk fint for han at vi ikke dro ut igjen. Jeg sa, gå ut, jeg er syk, men han ble her. Så det endte faktisk opp med at vi satt og så på film. Jeg var jo skamdårlig, så jeg sovnet litt, våknet litt. Han så på TV, jeg spiste litt chip. Og så måtte jeg rett og slett bare legge meg. Så det var en skikkelig revet avslutning. Jeg hadde så knekken. Jeg satt da, når man hadde drukket litt, jeg satt og gren fordi jeg følte at jeg ikke fikk så mye ut av dagen. Jeg bare, dette var til neste gang. Jeg har lyst til å bli med vennene mine ut. Siden vi hadde jo betalt for dette bordet også, som vi skulle gå ut på. Men sånn er det. Når jeg våknet dagen etterpå, jeg faktisk så gjennom denne vloggen, så tenkte jeg bare sånn, wow, jeg hadde det faktisk helt sinnssykt gøy, at det gjorde liksom ingenting at jeg avsluttet det når jeg gjorde det. Litt kjipt at jeg var syk i mange dager etterpå da, men det kan man rett og slett ikke bestemme. Jeg var jo syk helgen før, så jeg tror det trigget sykdommen litt når det blir så mye alkohol. I tillegg så hadde jeg sovet sykt dårlig, fordi at jeg fikk jo så lite timer søvn, og når jeg vet at jeg skal stå opp tidlig, så får jeg
faen meg ikke sove, altså. Jeg ligger bare, å, nå må jeg sove, nå må jeg sove, nå må jeg sove, nå må jeg sove. Å, se på klokken, se på klokken, se på klokken, så ligger jeg og stresser på sånn, å, la meg ringe om 3 timer. Sånn var det, altså, natt til 17. mai, så. Emil er ute på akvariet med lillesøsteren sin. Jeg skulle egentlig være med, men vi skal ut og spise etterpå. Moren til Emil og lillesøsteren er her i Bergen. Så jeg bare kjente at jeg klarer ikke begge deler når formen ikke er helt som man skal. Så nå har jeg faktisk på meg en skjorte som lillesøsteren til Emil valgte at hun ville at jeg skulle gå med. Og så skal vi ut og spise når de kommer hjem igjen. Da skal vi på Fjellskål. Det er en restaurant som vi har vært på før. De har sinnssykt god sjømat. Jeg er ikke sånn, sjømat er det beste jeg vet, men jeg elsker liksom reker og kamskjell og sånne ting. Så da skal vi i hvert fall spise der. Så det blir veldig koselig å spise der igjen. Jeg tror ikke jeg har spist der på sånn et år. Det er også veldig fint. Du har liksom utsikt over bryggen. Og det er sånn typisk sånn litt turiststed, føler jeg. Hvis du vil spise på en fin restaurant i Bergen. Maten der er så sinnssykt god. Jeg spiste faktisk reker til forrett og indrefilet, tror jeg, til hovedrett. Så jeg spiste ikke bare sjømat. De hadde litt andre alternativer også, men veldig, veldig, veldig godt. De har veldig gode drinker der også, og de hadde mimosa. Skjønner ikke helt at det fristet etter 17. mai. Men, det var faktisk en veldig god mimosa der. Men jeg tror jeg avslutter denne vloggen her. Dette skulle jo være en 17. mai-vlogg, og ikke en ukesvlogg og 17. mai- og helgevlogg. Men jeg håper i hvert fall at dere likte denne vloggen, selv om det ble en ganske brå avslutning på 17. mai-filmingen. Men som ble det i år, selv om det var veldig kjipt at det ble en litt annen avslutning enn det jeg ville. Men vi tar det igjen neste år. Håper man skal oppleve mange, mange flere 17. mai. Jeg blir veldig glad hvis dere trykker tommel opp, abonnerer på kanalen min og gjerne legger igjen en kommentar. Og så snakkes vi i neste video. Ha det!